Assalamu alaikum, Rahmatullah. Nå følger den norske oversettelsen av den beskjeden vi har mottatt fra Hazrat Khalifatul Masih al-Khamis Ayyadullah ta'ala bin Israeliz i forbindelse med årets jalsa. Huzur sier, kjære medlemmer av Ahmadiyya trossamfunnet i Norge. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fred være med dere. All lovprising og all lovprisning tilkommer Allah, som har gitt Ahmadiyya trossamfunnet i Norge muligheten til å avholde sin årskonferanse den 22. og 23. juni 2024. Jeg ber til Allah den opphøyde om at måtte denne konferansen bli en anledning til velsignelser, og måtte den føre til åndelige og intellektuelle fremskritt for alle deltakerne. Årskonferansen, som ble grunnlagt av den utlovede Messias, fred være med ham, selv har understreket at denne konferansen er ikke å anses som alminnelige menneskesamlinger. Denne er grunnlagt kun for å støtte sannheten og den islamske lærens seier. Den utlovede Messias forklarer hensikten med denne årskonferansen i følgende ord. På denne konferansen vil slike sannheter og innsikter bli meddelt som er nødvendige for å styrke troen og vissheten, og for å gi en dypere forståelse. Dessuten vil det være en anledning for å be spesielt og ha særlig oppmerksomhet rett mot disse vennene som deltar i denne samlingen. Og det vil bestrebes i den mest nåderikes åsyn at Gud den opphøyde trekker dem til seg, og gir dem anerkjennelse hos seg, og skjenker en åndelig forandring i dem. Han sier videre, et av de største målene med denne konferansen er at enhver troende skal få muligheten til å få åndelig utbytte, spesielt religiøs nytte, og at deres kunnskap og forståelse skal øke, og at deres erkjennelse skal vokse ved Allahs nåde og veiledning. Så formålet med våre samlinger er at deltakerne skal utvikle seg innenfor religion, kunnskap og erkjennelse. Deres hjerter skal vende seg mot den ene Gud. Båndet mellom dem skal styrkes. Kjærlighet og brorskap skal også etableres. At de vokser i kjærlighet og i deres gjensidige forhold slik at det skapes enhet. Om disse tingene ikke utvikles, altså det å ha rent hjerte, fromhet og guddommelig kjærlighet som knytter dere sammen, da har disse samlingene ingen nytte. Den utlovede Messias sier videre, denne konferansen er ikke som verdslige messene som må avholdes uansett. Derimot er avholdelsen av denne betinget av en god intensjon og positive resultater, ellers er den unyttig. Med andre ord, er hovedintensjonen å øke den åndelige verdigheten og oppnå nærhet til Allah og nærhet til sendebudet. Hvis ikke, vil det ikke ha noen nytte. Man må utvikle slike rene forandringer i seg selv, ha fokus på rettighetene til Allah og rettighetene til menneskene, strebe etter å oppnå nærhet til Allah. La deres hjerter bli slike som kaster seg ned i ydmykhet. La kjærligheten til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam spire i deres hjerter. Skap en enhet imellom dere og ta vare på hverandre. Den utlovede Messias, alaihi salam, fred være med ham, sier, alle mine tilhengere, enten de er til stede eller bor på andre steder, må høre nøye på denne påminnelsen, at de som ved å bli en del av denne bevegelsen har bestemt seg for å knytte et bånd av hengivenhet. Formålet med det er at de skal nå en høy grad av fromhet, lykke og rettferdighet, og ingen fordervelse, ondskap eller umoral skal kunne komme nær dem. De skal holde fast ved å være nøye med å utføre de fem daglige bønnene. De skal ikke lyve. De skal ikke såre noen ved deres tale. De skal holde seg unna enhver form for ulydighet og synd, ugjerninger og det uutsigelige, alle emosjonelle impulser og ugunstige handlinger. De skal bli Allahs tjenere med rene hjerter, uten noe ondt i seg.
beskjedne og ydmyke. Intet spor av giftighet skal forbli i deres vesen. De må frykte Gud og holde sin tale, hender og hjerte unna enhver urenhet, ulydighetstanke og utroskap. De må opprettholde sine 5 daglige bønner med stor flid og avstå fra urett, overskridelse, underslag og bestikkelser, undertrykkelse av andres rettigheter og uberettiget partiskhet. Det bør være slik at i deres samlinger skal det ikke forekomme noe urent tale, hån eller bespottelse, og at dere vandrer på jorden med et godt hjerte, ren natur og rene tanker. Gjør det til en vane å overse og tilgi. Gud den opphøyde ønsker å gjøre dere til et samfunn som er et forbilde på godhet og rettferdighet for verden. Må Allah den opphøyde gi dere alle evnen til å følge disse ordene, og må dere arve velsignelsene av de bønnene som den utlovede Messias, fred være med ham, ba for sitt trossamfunn og deltakerne av denne konferansen. Amin. Wassalam. Mirza Masroor Ahmad, Khalifatul Masih al-Khamis, Ayyadullah Ta'ala bin Nasir al-Aziz. Jazakumullah, Hasan al-Jazah.